jeg. Nå er det på tide å få i gang disse how-to-videoene. Fordi jeg har fått en del forslag eller ønsker på hva jeg skal lage det på. Så da kan jeg liksom godt begynne med en gang. Jeg begynner med det som jeg synes er enklest. Fordi jeg har lagt påføring av øyekrem. Jeg har laget et innlegg på det. Det ligger link under der, håper jeg, hvis jeg har fått det til. Men jeg skal prøve å vise det også. Jeg har skrevet innlegget, håper jeg, for å få lest igjennom det. Men jeg sier det også. De aller fleste øyekremer, med noen få unntak, har spredeffekt. Det vil si at hvis du påfører øyekrem for langt opp eller for langt ned, så vil det gli inn i øyet. Med andre ord, det eneste stedet du skal påføre øyekrem, er der det er bein. Ikke gå noe lenger opp eller ned enn det. Jeg bruker Declarose Harmony øyekrem. Det er egentlig bare fordi det er den eneste jeg kan bruke, uten å bli mørkrød under øynene. Det har skjedd. Det er ikke pent. Så alvorst, alle gjør det her nå. Kjenn etter der du har bein. Ikke sant? Det er enkelt. Mengden du bruker varierer egentlig litt på hvor store øynene du har. Jeg bruker veldig, veldig lite. Nå vet jeg ikke om det her syns som veldig... Jo, det syns. Veldig, veldig lite. Bruk alltid ringfingeren. Det er den du har minst styrke i, og det er bra for det området rundt øyet. Så det du gjør, du har funnet ut hvor du har bein, så du bare klapper det inn. Sånn. Og så styrker du veldig fri. Det er så enkelt. Går du lenger ned eller lenger opp, så tro meg, du får problemer. Noen tåler det, jeg tåler det ikke. Hvis jeg ikke er veldig forsiktig, så våkner jeg med knæsjrøde øyne. Det er ordentlig fint. Sånn. Veldig enkelt. Regelen er, hold deg til der det er bein, og bruk ringfingeren. Og noe mer tricky er det egentlig ikke. Håper det hjelper. Ha det.